Murdrocks. Det er sikkert ingenting. Nei. Det kan ikke være sant. Nei. Samme som velkommen til 100 Layers Challenge! Jeg skal ta 100 Layers of Balios! Tulla, jeg skal jo ikke det! I dag skal jeg ta 100 Layers of Mors Flatbrød! I dag har jeg ikke bare kjøpt én! Og ikke to! Og ikke tre! Men fire pakker med Mors Flatbrød! Pluss en til! Da har vi en fjerdedel unna dere! 27, 28, 29, 30! Dette er så gøy! Pakke nummer to! 47, 48, 49... 50! Da er vi halvveis, dere! 60, 61, 62... Da begynner vi på pakke nummer tre, dere! 63, 64, 70, 71, 79, 80. Da er vi snart ferdig, dere! 89, 90, 94. Da tar vi den fjerde pakken, dere! 95, 96, 99, 100! Vitsen er død! Thank you.
spise morsbrandsbrød med syltetøy! Vitsen er død. Slutt å skrive mors flatbrød-kommentarer. Can I be anybody that I want to be?